Her ute av fotbollsvallen Runavik. Her skulle det røysa sånne himmelhøye pelar til vårt, ljøsene til vårt, ja. Så hittar jag hvordan det gjør klart. Tar gräva och borra och planera helt ner av klätt. Och så stöjpar det fundament här som där sätter en paddel och han runda paddeln här. Och så vill det att borra ner i här. För att det ska ha en allmäktig stöptan paddel som det stöpt fast i. Som ständer av klätte. Så att det här är en 70 meter upp och sören det är att det inte vikast. Och det har vi gjort här och här nere i ösnen. Hetta talar nekl moin att det säger mig till hick. Så snart gör man tar man bygger. Och hetta det som Bibeln tosar om att en vise med byggde huset av kletten och till stormarna kom och vintern kom och glåpraregnen kom och till huset stod och fäll inte. Och en annan med byggde huset av sanden. Förstilla det vi sätta stod bara om man har sanden ner. Och så kom vintern och en storm och det dott och bøyna ved. Det är släck steg. Om det så var stöpt, du vet, det må ha hållit ner av kletten. Och det är det som Jesus har gjort vi med. Och jag snivet till hvis du är bygder av han och bygder av honom. Om Herren inte bygger huset så arbetar verkamänner till lunches. Herren är byggt med kom til hans her og han var arbeidt en løyve. Han har grivet alla lorsten vekk. Alla andre lorsten her. Og han har planeret og han har sett mot hus av kletten. Jeg har forstått til å skilt til at utan det bygge og hans her år grundiga og ratt. Grundiga og ratt. Og skilje det og øye det og bygge mot andlig hus av kletten som Kristus. Og øyne aløyne, og han ønsker meg selv om bare det som hans er, og han får alt raus, alle æro, så det kjørtlig bygd, så kommer det ikke standa. Men det grundig bygd av kletten av sånnen, så stendet det. Og her sørste det, hvis en lenge pelen her, han kommer standa himmelhøgt, hagrenasen her, og i øtlen vekkene, han kommer standa. Tog etter rett bygd, ikke så vel. Her sørste du så tar jeg i planeringen i li og tar jeg alt oppfyllt, fylt i hålet. Da sørste du bare en støktan runding som er her. Du sørste ikke alt arbeid som er under. Men alle denne pelen her kan komme standa oss her. Og til det som er under som er det berande, til det som du ikke sørst, det som du ikke sørst som er det avgjerande. Hva er under og i tunnen andalige løyve? Hva er i tunnen hjärsta? Hur Herren arbeid her, har han grivet lorsten vekk? Det vel planeret ja der? Det kletter under? Det størst? Tål du nekka av? Eller fell du pladask? Men jeg spør bare. For å kanna etterfer, og for å lære deg at grunda og bygja til hus ratt, til et andalig hus. Og fader for det første av en ordentlig bøybel. Det er den antiokiska, byzantiska Textus Receptus og Ben Chaim Gamla Testamentet. Det er det som er tuttel engst, som heter King James 1611, og som nu er tuttel føres, som heter FKJ. Det er Guds ord. Alt annet er Alexandrisk santur, ikke vel. Folk heldet til at torra kristendømmer stendur og fettler og eller er sterkur årsaker av. Bare at tusen tegn og innenfor tryggva, du vorst. Ja, men hver er det kommet fra som du trorst? Er det ikke bundet til år? Det er bundet til år, det er det stender i testamentet vår Herre Jesu Kristus. Hans er testamentet, Nudja testamentet. Og han har et Nudja testamentet. Det er ikke hva som helst, det er ikke tro imisk, fyra imisk. Det er ikke Nudja sattmalen. Og det er ikke bare et eller annet oppi i luftene. In the cloud, som man sier. Nå er alt data lukket som in the cloud, du vet. Det er bare cloud. Du vet ikke hva det er bare her, det kommer opp der for nyer. Data. Nei. Det er avvist år. Du fikk trunne av en avvist åre. Og det var det at du skulle trygge på avvist ting, men mer spesifikt, nå grønligt, så stendet det og fettlet det, og det er såløs stendet det. Hva er nå til ratta
Jeg har funnet det av at det King James-bibelen som terratta. Tog jeg vid tøytana. Tog jeg vil hava akkurat ratta og ikke skal mangla, ikke skal stande i klamprun, ikke satans år skal stande under 16 versen, hetta stender ikke om eldste og besto. Det er slett ikke ratt. Det er slett ikke det eldste og besto. Vatikanus, Sinaiticus og Alexandrinus kanskje de eldste som intakt. Det tror jeg de skriver av Djauraskin, men det er slett ikke det besto. Iverhøver ikke. Det er alexandrisk, gnostisk, lorst. Ikke det rette Guds året. Sart og de kristne, de har alltid avskriva Guds år, og skriva det av, og skriva det av papyrus, som vanlig papyr, det heldur bare 20 år til et eller annet. Men Gud sier ikke at han skulle varvøyta opprunde handritene. Han sier at han skulle varvøyta sunn i år, Matteus 24:35, himmelen og jør skulle genge under, men årene som skulle ikke genga under, sier Jesus sjálfur. Han har varvøyt öll sunn i år. Det öll varvøyt, her ikke Guds år blir vekk. Og det ikke sinter her, og sinter her, og sinter her, og spjatt sunter i 24 versjoner av griskon. Nei, vi tar det av heimsmale enda tøyarinnar som engst. Og det kom ut under reformasjonene, og det ikke betra søjane. Og det verer angan tøy betra. Det noe absolutt, et avvust, det King James, og det Cambridge standard tekst, ikke Oxford. Her 12 måneder. Det gjør så vel.